Hallo og velkommen tilbake til Hildur-tester. I dag tester jeg ut The First Tree, og jeg ga folket inne på Discorden min tre muligheter på hva jeg skulle spille inn i dag. Og min kjære Patreon-militanten valgte det her, som den første og eneste som svart på den tiden de hadde til å kunne svare. Så derfor prøver vi det her, og jeg har egentlig ikke noe peiling hva det her går ut på. Men det ser søtt ut. Vi har rævunger, og mest sannsynlig en rævemamma. Så vi får prøve å trykke enter. Jeg fant ikke noen kontroller, men jeg går ut ifra at det er ganske sånn rett frem. Vi håper i alle fall det. For at de kanskje lærer oss etter hvert. Så fint. Jeg likte måten sola liksom så ut. Nå. En liten rev. Kan jeg... Ok, så jeg kan styre synsvinkler. Are you awake? I thought I heard you get up. Shift a run. Yeah, I'm awake. Sorry, I just can't sleep. Are you thinking about him? Yeah, a bit. You should get back to sleep, my love. I'm fine. No, it's okay. What else is on your mind? Jeg glemmer alltid undertekster. Men ja. I don't know. It seems weird, but I had one of the most vivid dreams of my life. I saw a fox on a snowy mountain. Just looking confused and worried. Those eyes. I can't get those eyes out of my head. She was running in the windy snow. No. Looking for something. Do you think it has to do with you and what's been going on? I don't know. It was just a dream, Rachel. They're not meant to make sense. A lot's happened the past couple days, that's all. Kan vi springe opp fjellet? Well, if you're not going to sleep anyway, you should tell me. I want to hear. All right. Så vi leter etter noe. Jeg går nesten ut ifra at det er ungene våre. Så jeg vet liksom ikke om jeg bør utforske så veldig mye, men... Oh, shit. Nei! So, not far from her home, she followed that path to something unexpected. No. No. So trist. She couldn't stay, though. She had to find her other two children. So she took that path. She followed it towards something ancient. Something with answers. Okay. Sola? Er det noe som skinner, hører du? Som lyser på bakken. The first tree. Interessant. The fox looked high and low, searching for any sign of her cubs. Points of light showed the way to this ancient tree. It was as if each one had a story to tell, all their own. The land was trying to tell my story, too. I felt like I was right behind her the whole time. Det fullt av fugl her. Men det flere ting som lyser. Men jeg tror der jo det nærmeste. Jeg prøver å se at jeg ikke liksom misser noe rundt omkring, men det virker ganske sånn rett frem der jeg spiller her. Det var det enda et lys. Oi, det var mange lys her. Skal vi ta alle sammen? Det er en der også. Ned og nedi her.
sjekke hva som nærmest. Jeg tror vi går etter det her. Hva det her? Det to kapsa. Ha. Kanskje det masse vi har misset. Hva i alle dager det her? Det skinner jo liksom sånn skikkelig høyt. Vi grev. Wasn't he like a lumberjack? That's one way of putting it. Et leketog? If wood was a canvas, then a carving knife was his paintbrush. Even after working a 50-hour week, even after his hands were more splinters than skin, he would bring home the nicest piece of Alaskan weeping cedar and make me toys. That wooden train was the first toy I can remember, and I loved it. I just knew from a young age I was going to be a lumberjack, like my father. I'm a lumberjack and I'm okay. Det var det første jeg tenkte på. Hva i alle dager? Åh, det er en sånn lekeplass. Kan vi hoppe opp i den? Kom igjen. Åh, ok, greit. Kan vi gå rundt den? Og så opp. Her, kom igjen! Dere, flink rev. Ui! Jeg vet ikke hva vi skal med alle stjernene, men ja. Her er det kanskje noe mer bortpå. Jeg vet ikke, mitt håp er at vi kan liksom, dere tre der, at det kanskje kan redde det døde korpen. Vi har ikke funnet de andre ungene, da. As a kid, did you ever do show and tell in your class? Den båt? Yeah, I think I only did it once, when I was in the fourth grade. You know how my life was around then. I wanted to show my class what helped pass the time and distract me. So I brought a dozen paper cranes I had made. Aww. I think I told everyone how badly I wanted to be a bird and fly, embarrassingly enough. Aww. Don't be embarrassed. Every kid wants to fly. For me, it was another toy from my dad, a wooden boat. I remember guarding it so carefully in my hands as I walked into class. When I sat down, a group of boys immediately made fun of it. They asked which trash can I found it in, or why an ugly log was my favorite toy. Aww. When I got up, I didn't even want to tell them my dad had carved it. I said it was a joke gift my friend had given me. Kids can be so cruel. Mm-hmm. Akkurat det jeg tenkte å si. I shouldn't have let them get to me, but it did. It's amazing we bounced back at all. Der bortpå er det også noe som skinner, men her nede er det enda mer sånn lekeplass. Det er interessant liksom å høre på hva de har å snakke om, de to folkene. Det virker som at de er i et forhold. Og jeg vet ikke, kanskje de har mistet noen? De snakker om en Rachel. Kom igjen, rev! Du klarer det. Hvis hesten i Skyrim klarer å klatre opp fjell, så klarer du også det. Ok. Så jeg angriper fra denne siden. Ah, ok. Jeg må sikkert hoppe fra den minste steinen. Og så videre. Aha! Jeg er smart, så. Jeg er så... Nei! Kom igjen, rev! Jeg er så flink i parkour, tenkte å si. Oh! Greit. Oh! Jeg tror hvis jeg holder inn denne hoppeknappen, så hopper den litt lenger. Det føltes i alle fall sånn. Men jeg vet ikke helt. Det er lys bortpå her, tror jeg. Men det er sånn høyt lys, så da blir det vel å fortelle enda mer. Så selv om jeg trodde at dette var veldig sånn rett frem, så er det liksom, du har mye valgmuligheter på liksom hvor du fær hen. Og da blir det sikkert også forskjellige ting de forteller etter hvert. Mistenker jeg i alle fall.
vi finner noe da. Those kids would leave me alone. But somehow they could tell I was different. They made fun of how far away I lived. They called my dad a sourdough. I was a blabbermouth as a kid, telling my dad stories I made up for hours. But after that show and tell, I didn't tell him much anymore. He didn't know exactly what was wrong, but his best guess was that the toys he carved weren't cool enough. Aww. He carved me a tank and tried to tell me what it was like to be in a real tank as a serviceman. I didn't know your dad was in the military. Yeah, in the army. The sad thing is that I pretty much forgot him until just now. Aww. There's so much I still don't know about him. I'm sorry. He knows how much you love him. You're going to see him again soon, and have some closure, I'm sure. Hvor faren vår, da? Skal jeg hoppe ned herifra? Det var en annen. Det ikke mer å finne her. Men så det i alle fall fire punkter jeg ser herifra. Og bak de treene der. Er det et eller annet? Ui! Å gud, hvis vi dør nå. Å, ok, takk. Jeg har ikke lyst til å dra på raven, liksom. Det har vært trist i så fall. Se. Det virker som at det regner. Ser dere det? Eller kanskje... Hå! Det er en kanin! Kan jeg fange den? Nå lever jeg ikke rett move. Nei, ok, greit. Oi, jeg setter fast i en sten. Kanskje kan man fange kanin, hvis man er... litt flinkere enn det jeg er. Uff. Det skal ikke være enkelt, vet dere. Å bli gammel og sånn der. Av og til så føler jeg meg som en skikkelig olding når det kommer til liksom gaming og sånn. Fordi at når jeg liksom var tenåring eller barn for så vidt, så tenkte jeg liksom 30. Det er... kjempegammelt, liksom. Da er man liksom ferdig med høydepunktet i livet sitt, men nå føler jeg liksom at 30 er kanskje høydepunktet mitt. Vet ikke, det er en skolebuss. Kan vi gå inn i den? Nei. Ser ikke sånn ut. Var ikke noe oppå den heller. Nei. Greit, da fortsetter vi mot den der, tenker jeg. Jeg vet enda ikke hvor det treet er. Det er vel her en plass? Vi finner noe da. The more I got, the more I withdrew. Tegning. I asked myself, why talk to anybody anyway? Why bother when I'm happy by myself? Oh, I started drawing a lot. Mostly animals I saw in the woods by my home. Aww. I then imagined designing my own hideouts with things like TVs and pantries full of chips and cookies. I think that idea of leaving home and drawing blueprints started my career. I found a lot of solace in that. I'm not surprised, but I did the same thing, you know? There is something special about having a place to find your own. And now look at us. True. Well, if you count renting in an overpriced city. It's as close as we can get for now. Ah, jeg kan ikke gå inn i der. Rett. Vet ikke, jeg... søren. Vi gikk glipp av et par stjerner der oppe. Vet ikke om man liksom må samle alle for å komme til treet. Ha! Lite skjul som noen unger har laget. Skal vi gå opp dit for å få alle stjernene? Kjemmer meg opp dit? Litt usikker. Vi prøver.
Kom igjen. Jo, kan du ikke. Orker ikke gå hele veien rundt. Ok, ser ut som det kommer til å gå. Oh yes. Jeg er en flink rev. Nå er spørsmålet. Hva er rundt her egentlig? Er det et skilt? Nei, et flagg er det. Og medaljer. Ok, så jeg tror kanskje det fortsetter videre her bort igjennom. Men jeg er litt usikker. For jeg så ikke noen stjerner. Ok. Her er det jeg husker. Og enda en caps. Der er det noen stjerner. Og en lilla bil. Vi har ikke funnet noen flere ulveunger her, dere. Rævunger, da. Der nede var det også masse stjerner. La oss se. Er det her... Det var en veldig spesiell bil, da. Er det noen sånne militærbil, kanskje? Jeg tror kanskje det. Her er det også tre stjerner. Hvem vil jeg ha? Om det så er det siste jeg gjør. Ok, så ned der tror jeg vi har plukket opp alt det er. Vet ikke, jeg er veldig nysgjerrig på hva som blir å skje videre her. Det var bilen. Det er noen stjerner der borti. Ingen i den retningen. Åh, kanin! Ok, jeg tror jeg ikke kan... Ok, de er raskere enn meg. Jeg er en gammel rev. Vi ser enda flere stjerner. Flere. Jeg har det problemet at jeg... Vel, nå vet jeg ikke helt hvor jeg skal hen. Åh, det blir mørkt. Åh, en loading screen. Åh, det er sommer. Oh my god. Eller er det vår, kanskje? Men det er gult i treene, da. Så vet jeg ikke helt. La oss ta den her først, og høre hva de har å si. My teenage years were full of sketching, angst, and trouble. I wasn't popular or unpopular. Maybe just forgettable. I guess that gave me a sense of freedom. So I hung out with crazy kids, doing crazy things, even though I mostly just watched the chaos ensue. We did it all. Put fireworks in mailboxes, hide roadkill in people's garages, break windows of the barbershop in Anchorage. My dad was furious, but he was so busy working, he couldn't do much to stop me from going out. I think being an adult means there's no one to stop you making hard decisions. He had to make a living, and he couldn't be in two places at once. Yeah, I realize that now. But at the time, I was sure he was more interested in growing his business than what was going on with me. Politibil her. Jeg føler vi må ta den der. Det blir nok den siste vi tar, for jeg er nysgjerrig. Men jeg kan ikke spille så lang gang igjen. Ok. Her er det et par... Ok, ikke var under bordet da vi zoomer inn. Så jeg mistenker at han havner i trøbbel med politiet. Vent, hvordan? Der er den. Lyset forsvant, ikke? He was working another late night, and my friends were over.
saying how bored they were and how they had come all the way out to my house for nothing. One of them mentioned how that old, ugly, beyond belief truck was still in the garage, and how we should take it for a spin. I was only 15, so I kind of fought it for a while. The next thing I knew, we were careening around the mountain path, rocks spitting onto the sides of the cliff, while my dad's cringeworthy bluegrass blared out the speakers. I drove while my friends were in the back of that yellow and purple truck, throwing beer bottles and trash at anything remotely interesting. Felt like I was soaring in the air with borrowed wings. But all good things have endings. A cop outside of Eagle River pulled us over after he saw us in a bottle rocket into someone's yard. What followed was a long night of talking to disappointed adults and feeling smaller than ever. Hva det her? Det som fåglar her? Oh my god. De mine kompisene nå. Nei! Ok, må jeg gjøre et eller annet for å få tak i deg? Oh my god! Ok, jeg likte sommerfølene. Jeg fikk lov å hoppe i lufta, så jeg ikke skjønte. Men ja! Det her er et, vil si, et veldig koselig spill. Jeg er interessert i hva som liksom skjer videre med historien. Jeg tror det er flere baner enn det her. Jeg tror ikke jeg klarer å hoppe opp her, men... Nei. Men det er interessant. Jeg liker liksom historien, sånn der... Hva man kan si? Livshistoria. Ok, så jeg må ha sommerfuglene, og så gå dit bort. Greit. Men jeg liker det. Og så er jeg veldig nysgjerrig på hva som skjer med rævungene. Fordi vi har funnet en av dem. Og vi vet at... En av dem i alle fall er død. Vi vet også at det er noe bakhistorie med en Rachel, som vi ikke helt vet. Er det noe mer vi kan gjøre her? Vi kan fære opp der. Må vi ha den stjerna der? Jeg vet ikke. Jeg prøver å avslutte videoen her. Jeg vet ikke om dere skjønner det, men jeg fortsetter likevel å spille. Og da oppdager jeg nye ting, og bare, hva er det her? Og jeg har litt lyst bort til den fossen. Hvis vi får lov. Ok, vi fær til fossen, og så avslutter vi. Kom igjen! Ok, greit. Kom igjen, din rev. Du klarer det her. Der. Jeg skylder på reven, men egentlig er det noe jeg som gjør det da. Det er masse gule sommerfugler. Gud. Vel, vi får aldri tak i den ene stjerna vi... ja. Der er det den bilen, tror jeg, de stjal borti. Borti skogen. Men ja, jeg vil si at jeg likte dette spillet. Jeg er veldig nysgjerrig på hva som blir å skje videre. Både når det kommer til reven sin historie, som er en drøm han fyren hadde, men også liksom hvordan, hva som skjer videre med livet til han som forteller. Hva skjedde egentlig med faren? Og hvem var, jeg tror det var Rachel, de nevnte helt begynnelsen. Hva skjedde med hun, eventuelt? Så ja. Hvis dere likte denne videoen, så husk å trykke like og kommentere, og takk til Jotta, som er min... Jeg tenkte å si redaktør, men redigeringsperson. Redigerer, ja. Og takk til Militanten, som er min Patreon, og Ben Tarako, som støtter meg på Twitch. Og så snakkes vi i neste episode. Hva den blir av oss her. Ha det bra!